Så hva gjøres? Og her har jeg ikke noe mer på denne følgen. Og det er fordi det er forsvinnende lite som gjøres fra myndighetenes hold. Vi fikk innført en CO2-avgift på begynnelsen av 90-tallet. Så jeg skal ikke snakke mye om det, men jeg blir litt overrasket av at oljeindustrien kan skryte så vanvittig over hvor mye de betaler for forurensninga, når de 1. Har hatt råd til å doble utslippene sine, og 2. De siste årene har spart 500 milliarder kroner på nettopp det å bli inkludert i kvotesystemet. For da skrudde man ned CO2-avgiften, og så skulle man ha kvoter i tillegg, og så har kvoteprisen vært mye lavere enn det man trodde, og man har spart penger på forurensninga si. Så hva gjøres? Det den siste stortingsperioden, ingenting. Vi har hatt en klimamelding, vi har hatt et klimaforlik i Stortinget. Ikke ett tiltak overfor de som forurenser aller mest. Og det er et forklaringsproblem, og jeg har enda ikke fått noe godt svar. Hvorfor er det slik at de som forurenser mest, og som har aller mest penger, er de som slipper aller billigst unna? Så hva kan gjøres? Det er mer interessant å snakke om. Og her, det som er så bra, er at denne foilen kunne vi fylt med tiltak. Det er masse ting som kan gjøres, så mulighetene er der. Og det ene er jo å endre forbruket. Da snakker vi både om energifrigjøring, altså å bruke mindre energi, men også om konvertering. Altså, det er ikke likegyldig. Vi kan godt effektivisere, men det er ikke likegyldig hva slags energi det er vi bruker heller. Da er det vi må over på fornybar energi. Det er den måten vi kan kutte utslipp på, stort sett i Norge. Så er det mer strukturelle tiltak. Altså stans i nye tildelinger. Moratoriet var en veldig god idé. Og vi har glemt å ta inn den grafen, men vi har sett på hva det ville betydd om man for 5 år siden innførte et moratorium. Og i begynnelsen så betyr det veldig lite. Og på sikt så betyr det åpenbart mer. Men det er jo hele poenget. At vi gir oss selv tid til omstilling. Det er ikke sånn at det gjør et sånn kjempeutslag i morgen. Men på sikt så gir det oss et insentiv for å sette i gang med den nødvendige omleggingen. Så er det da petroleumsfrie områder, og jeg vet på det kirkemøtet hvor det første gang kom inn at Natur og Ungdom var svært aktive i gangene på det møtet, og var veldig fornøyd med det utfallet som kom når det gjaldt Lofoten og Vesterålen. Og petroleumsfrie områder er da områder hvor det heller ikke skal være lov å lete etter olje og gass. Historien på norsk sokkel har vist oss at oljeindustrien har bedt om, ja, vi må jo bare få lete og se hva som er der. Og så har man lett, og så har man funnet, og man har funnet masse. Og da er det plutselig veldig mye vanskeligere å si nei. Når man kan skilte med, hva er det siste jeg har hørt nå? Et halvt oljefond, mener man, og skal ligge utenfor Lofoten og Vesterålen. Så har de tallene blitt tatt grundig etterpå. Men det er, altså, det er ingen tvil om at det er masse penger å hente. Og kanskje har vi best av å bare ikke vite akkurat hva den summen er. Så teknologiske tiltak og elektrifisering. Og det er jo litt sånn... Jeg kan i hvert fall ikke beskylde meg for å fokusere på følelser når man snakker om elektrifisering, for det vekker liksom ikke noen voldsomme emotions, men det er også et viktig tiltak, og det handler rett og slett om å gjøre noe med utslippene fra de plattformene som står ute på norsk sokkel i dag. Når vi hører at Ekofisk bare kan gå og gå nærmest inn i evigheten, så sier det noe om at vi er nødt både til å skru igjen på antall tildelinger, men også om å gjøre noe med de utslippene som er der nå. Så er det de utslippene som vi liker aller dårligst å snakke om i Norge. Her, links til deres venstre, så ser dere de norske klimagassutslippene. Og her ser de veldig lave ut. Det er de ikke. De er på 53,8 millioner tonn. Så ser dere i midten at oljeindustrien står for cirka en firedel av det. Og så ser dere de utslippene som kommer fra norsk olje og gass når det brennes i utlandet. Og så kan du si, ja, men de utslippene har ikke noe med oss å gjøre. For at de teller på Tyskland sitt utslippsregnskap, eller på Storbritannia sitt, eller hvem det nå er som kjøper denne olje og gassen. Men den høye søylen er det jo som gjør oss til verdens rikeste land. Det er den høye søylen av utslipp som vi har tjent penger våre på. Og jeg sier ikke at man skal skamme seg over å produsere olje, men jeg sier at dersom man ikke begynner å legge om stilen nå, da bør man begynne å skamme seg. Så... Det perspektivet må også inn når vi snakker om at norsk olje er så mye renere enn annen olje. For her har jeg, eller jeg og jeg, det er ikke jeg som har laget meg, her har, ser dere de samlede utslippene fra, fra olja. Og så ser dere det lille blå nederst, det er utslippene som kommer fra produksjonen av olja. Den høye gule, det er den som kommer fra bruken av olja.
Så vi kan godt, så det er helt åpenbart, vi ser jo her norsk olje er renere enn annen olje den. Men hvis vi tror at det er liksom den lille blå der som skal løse klimaproblemet, da har vi ikke helt begrep om hvilke behov det er for store utslippskutt. Vi vil ikke snakke om bruken av olja, men det er den som er hovedproblemet. Så må jeg si noe om dette med energitilførselen. Og jeg synes jo det norske oljeselskapet har tegnet det opp veldig greit for oss. Det blir et valg mellom en 20 cm høyere vannstand, eller om milliarder av folk skal leve i fattigdom i 100 år til. Dette er liksom dilemmaet vi står utenom, overfor her. Og den måten jeg opplever at jeg er med på å diskutere hvordan vi skal dekke verdens energiforsyning, eller energibehov, men jeg er ikke med på den retorikken hvor man skyver de fattigste foran seg. Og jeg tror veldig mange, både innenfor kirken, innenfor bistandsorganisasjonene og innenfor miljøbevegelsen, jobber med miljø nettopp av hensyn til verdens fattigste. Jeg begynte i Naturungdom etter å ha bodd i Afrika. Jeg vet veldig mange andre i Naturungdom som ikke kom dit fordi de akkurat var noen fjellgeiter eller veldig opptatt av natur. Så har vi blitt det etter hvert, men det var ikke der det begynte. Det begynte med miljøvern, ikke fordi vi var glad i naturen, men fordi vi var glad i menneskene. Og så skal jeg også da vise til det internasjonale energibyrået som sier hvis ikke vi gjør noe, så er det dette som er fremtiden. Da er det olje og kull og gass som er fremtiden, og som det står i overskriften, og noen ganger lurer jeg på om norske politikere leser overskriften, men her står det altså this is unsustainable. Dette er ikke bærekraftig. Men allikevel, jeg møter den grafen hver eneste gang jeg snakker med regjeringen, og de sier sånn, se her, masse vekst innen olje og gass, hvis vi pumper opp. Men i stedet så de tar det som en oppskrift, i stedet for å ta det som et varsku, som det egentlig er. Og så skal jeg også vise til dette scenariet med 450 parts per million som Oljeindustriens Landsforening var innom. Og det vi ser her er at hvis man skal kutte ned til 450 ppm, som da er et mål på hvor mye CO2 som finnes i atmosfæren, så er det et enormt steg fra referansescenario ned til 450 ppm-scenariet. Jeg er veldig uenig i det som sto på en foil her i forrige foredrag, om at dette er forenlig med et 2-gradersmål. Ser vi på hva klimaforskningen sier, så er det veldig stor sannsynlighet for at dersom vi legger oss på et 450 ppm-nivå, så er vi godt over 2 grader. Hvorfor klarer det bedre? For vi forstår ikke det. Skjønner. Det har jeg stor forståelse for. 450, da, når man snakker om ppm, så er det da parts per million, og det er snakk om konsentrasjonen i atmosfæren. Hvor mye CO2-konsentrasjon skal det være? Og den røde pilen her, den viser altså et sånt business as usual, gjør så, akkurat som i dag scenario. Dersom vi fortsetter som vi stevner, så er vi på vei oppover her. Så har de tegnet opp hvordan, hva som skal til for at vi skal ned på 450, og da er det energieffektivisering, fornybar energi, biodrivstoff og atomkraft. Er det de har tegnet opp som mulige løsninger? Så vil nok jeg være uenig litt av dette, for å si det sånn. Men skjønner man, ble det klart? Jeg kan ikke, vi kan ta det i lunsjen. Men som dere ser, det er veldig mange tiltak som må settes inn for å nå et 450 ppm-scenario. Men ikke kom og fortell meg at det er det samme som 2-gradersmålet. Den norske regjeringen sier ofte det. IEA selv sier ikke det. Men de refererer til at dette, man kan nå kanskje 2 grader, men det finnes nå til og med en egen organisasjon som jobber for, den har det veldig lite folkelige navnet, 350, men som da er 350 ppm, som er den sikre måten å nå 2-gradersmålet på. Det sier også Al Gore, det sa han på klimaforhandlingene i Potsdam i fjor. Nå skal jeg fort med videre. Men jeg har bare lyst til å si, når vi snakker om at liksom det Norge gjør en sånn vennetjeneste til resten av verden ved å selge dem olje og gass, og særlig til de fattigste. Et overordnet mål er å oppnå størst mulig verdi på de norske petroleumsressursene, sier Olje- og energidepartementet. Hvis vi var så opptatt av at de fattigste måtte få strøm, hvorfor sender vi ikke da olje og gassen rett til de fattige? Å selge olje på verdensmarkedet, tidligvis til over $100 fatet, er ikke akkurat noe vennetjeneste for verdens fattigste.